Ja, det er sant, det de sier om øya. Om landet med de kalde kyster. Har du først vært her, vil du alltid lengte hit. Innerst i famen fjord, her liks ved av gruva. Ja, her lå Svea gruva. Men et halvt år etter at AFD kom beltene sin, så bygda borte. Og bygda, den ligger faktisk pakka i rundballet. Hei, nå driver jeg med smøring av ballepressa. Hvor mange baller er det presset her i Svea? Rundt estimert er det pressa mellom 10 til 12.000 baller et sted. Jeg har ikke nøyaktig oversikt. Men nede på Kapp så har jeg i hvert fall beregnet at det ligger rundt 10.000 baller. Hvordan har det funket, det ballepressesystemet? Det har funket veldig bra. Vi ligger på gjennomsnittlig, på god produksjon, så ligger vi på rundt 250 baller om dagen. Og det har funket veldig greit og holdt det jevnt. Og det er en fin måte å kvitte seg med resten av fallet på. Og de forskjellige fraksjonene som vi presser. Det beste med Svea, det er lokasjonen. Det er en vakkert område vi ligger i, innerst i en fjord. Det er litt som Roger Mandahl synger i sangen sin, det er Svalbard, at det er så vakkert at det nesten verker. Og så er det folka som det er sammen med her. For man blir så godt kjent i løpet av de 14 dagene man er her, at man blir som en liten familie da, og man blir kjent med ganske mange. Mellom frostbrengte fjell, det legger du igjen i kjør. Ja, det er så vakkert at det verker, så stort at du ikke finner ordet. Resten av livet ditt vil du alltid lengte.